Hvordan har denne sesongen vært? Den har stort sett vært bra. Startet bra og holdt det gående ganske god stund. Vært litt tungt på høsten nå med flere tap enn seire, men alt i alt en ok sesong. Ja. Og denne søndagen er det siste seriekamp og din siste kamp i vikingdrakten. Hvordan føles det? Akkurat nå føles det helt vanlig. Jeg forbereder meg som det er vanlig seriekamp som det er, selv om det er min siste kamp. Jeg tror at følelsene kommer før, kanskje etter kampen. Hvilke følelser tror du du står igjen med da, etter kampen? Jeg håper og tror at jeg står igjen med en god følelse etter at vi har vunnet Mjøndalen. Ja. Det som kommer etter det er vanskelig å si. Jeg er ikke veldig sånn følelsesladd person, eller ikke, uttrykker ikke veldig ofte, så det blir spennende å se. Men det blir vemodig, det blir det, absolutt. Hva har vært det største øyeblikket i vikingkarrieren da? Uff, jeg har hatt mange gode øyeblikk, men det må nok være 5-0 mot Sandnes her på stadion. Ja. Det var stort, det var gøy. Sitter du igjen med noen gode minner? Veldig gode minner. Ja. Jeg har fått lov til, eller blitt kjent med veldig gode mennesker, både i trenerteamet, spillergruppa, men også fantastiske mennesker i klubben og rundt klubben. Så det har vært privilegiert som har fått lov til å være i Viking såpass lenge, og har hatt det veldig morsomt, og har kommet til å ha veldig gode minner herifra, for det er fantastiske folk i Viking og rundt Viking. Hva er det som venter deg nå da, og hvordan ser du veien videre? Det som venter meg nå er familien min hjemme, som to barn og kone som venter vårt tredje, og så er det en fotballkarriere med moderklubben min, i tillegg til en sivil jobb i siden, så det blir noe å gjøre. Er det noe du vil si til alle de som følger denne klubben? Ja, tusen takk for all støtten vi har fått, og ikke slutt. Altså, Viking trenger støtten fremover, uansett hvordan det går.